Til sjøs av Daniel Gunstveit. I alle fordums tider vel har sjøen blitt styrt av oss. Er sjømen slik som deg og meg, som alltid kaster loss? Vi tar det vi vil, blant makrell og krill, til havet kaller oss. Bare deg og meg. Du, terren ser på oss. De ser på deg og skjønnheten din, kjære. De aner ikke hva jeg vil gjøre for å beholde deg for evig og alltid. This is Bermondsey. Please mind the gap. Her skal vi, ja. Det er bare noen 100 meter å gå, så er det det. Nei, men der er dere jo. Velkommen, Terje. La meg få en klem. Ja. Så koselig. Og deg har jeg aldri hilst på før, tror jeg. Katrine heter jeg. Katrine. Jeg er Märtha Bergestuen, og jeg bestyrer her i Sjømannskirken. Ja, hyggelig å hilse på deg, fru Bergestuen. Ja, Terje har fortalt mye om deg og mannen din, og fra tida hennes her. Det virker jo som et veldig flott sted, da. Ja, vi har hjulpet mange, en forkommen sjømann. Ja. Om vi bare kunne redde dem alle. De forsvunne. For alltid borte. Jeg har innredet en liten leilighet i kjelleren til dere. Vi bruker resten av bygget til andre ting. Ja, dere får si ifra om dere trenger noe. Mener du virkelig at vi skal sove her? Kan ikke vi være så snill å ta inn på et hotell i stedet, Terje? Du vet jo hvor mye dette stedet betyr for meg. Ja. Dessuten har jo Märtha stelt i stand alt for oss. Ok, men hvis jeg ser det eneste råttet, så finner man på nærmeste hotell. Du, hva var det med hun egentlig? Hun virket kjempemerkelig. Det er ikke noe galt i det hele tatt. Uten henne så hadde ikke jeg vært den personen jeg er i dag. Sprø med nå. I livet. Hva mener du med det? Jeg skal fortelle deg en historie. Sjømannskirken i London har i over 80 år hjulpet sjømenn. Sjøen, det kan være et forrædersk sted. Og alle klarte seg ikke like godt. Det hendte støtt og stadig at de tordnede bølgene rev fra hverandre skip, at man fant lik på omkringliggende strender. Dette gjaldt selvfølgelig bare de kroppene som var så heldige å bli skylt opp på land og få en kristen begravelse. De andre. Det sies at de andre, de som aldri fikk unnslippe skipet og dets skjebne, fremdeles ligger på havets bunn. Uff, så uhyggelig. Det sies også at disse fortapte sjelene kommer tilbake og plager de som ikke hjalp dem. De som unngikk ansvaret. Det sies at etter mørkets frembrudd, ja, kommer de frem for at de ikke skal glemmes. Du, jeg vil ikke høre, men jeg kommer ikke til å få sove natten. Det gjør heller ikke de. Nei. De er forsvunne. De vandrer hvileløst rundt og leter etter sine kjære, sine etterlatte. De gir seg ikke før de er hjemme. Du, slutt, Terje, slutt. De kommer og tar deg. Du, det der er ikke noe morsomt. Nei. Det er så søt. Åh, det går an. Ja, kom, så går vi for oss noe å spise. Åh, det er skikkelig mørt og godt. Ja, ja. Har vi råd til det her da? Nei. Vi får ta oppvasken etterpå. Jeg er kommet. Hva var det? Hørte du ikke? Ja, jeg hørte ingenting. Ja. Jeg er kommet. Jeg er kommet for å ta deg med til sjøs. Herregud. Du, hvem er du da? Hvorfor har du bare piratklær? Kom! Nei, du! Kom! Hva? Du, Terje, få han vekk! Dette her er Asbjørn. Han er en tidligere studiekamerat av meg. Skremte jeg? Terje sa du ville synes det var morsom.
Hun har litt livlig fantasi. Er det noe galt, Katrine? Du er så blek. Jeg er ikke sulten lenger. Jeg tar en taxi av meg selv etterpå. Katrine, ikke gå. Katrine! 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 Hva? Så du? Jeg er lei for det som skjedde tidligere. Jeg tenkte kanskje du syntes det ville være litt morsomt. Ja, det var ikke det. Men det går bra. Jeg tror jeg overreagerte litt. Så du er ikke sint på meg? Hvordan skal jeg klare å være sint på en som er så kjekk som deg? Neimen, har du på deg den nattkjolen jeg liker så godt? Si meg, hvordan vil du like å gå til sengs med en ekte barsk sjømann? Du, våkne opp da. Latsom. Klokka over 10, altså. Vi skal jo rekke å se litt av byen i dag. Du, sexy. Ja, det er ganske forståelig at du er litt sliten etter i går kveld. Du, våkna, så tar jeg en dusj. Hva skjer, hva er det? Jeg ligger tang på gulvet. Æsj, jeg tråkka i det. Er det deg igjen? Jeg sa at du skulle slutte med det der. Ikke vær så sint, da. Du. Du er litt stressa. Kom her, skal jeg massere deg litt? Kan vi gå ut og spise frokost ute etterpå, eller? Ja, greit, men jeg slår deg hvis du gjør det igjen. Men det er bare én ting som kan gjøre den dagen der helt perfekt. Vet du om noe som kan gi meg en deilig avslutning på kvelden? Nei, hva tenker du på? Noen ganger er det virkelig verdens teiteste. Kyss meg. Sjøss av Daniel Gunstveit. De som var med: Terje, Fritjof Saaheim, Katrine, Kikki Stormo, Fru Bergstuen, Unn-Vibeke Hol, Asbjørn, Ola G. Furuseth og dame på høyttaler, Ulrikke Døvigen. Komponist: Martin Horntvedt. Dramaturg: Gunnhild Nymoen. Produksjonsleder: Evy Finnholt. Lyddesign: Arne Barka. Og regi: Else Barrat Due.